I bratteste dalsida inn i Venabygda i Ringebu bor kunstneren Torbjørn Kvasbø. Han arbeider med plastisk leire og keramiske fliser, og han har innkjøpt både av institusjoner og samlinger over hele verden. Utallige er de priser han har fått også, fra både inn- og utland. CV-en hans er den lengste jeg har sett, og for å få avtale om å møte Kvasbø, så var han å treffe på telefon fra Tyskland, der han holdt foredrag. Men det kunne like gjerne vært Kina, Amerika eller Australia. Denne verdenskunstneren har hovedverkstedet sitt i Venabygda, fjernt fra professorat i Stockholm eller Göteborg. Så her er det viktigste instrumentet mitt da. Så her er jeg avhengig av å ha kolleger som er med, så vi er en gjeng da, som går skift i 5-6 døgn. Og fyrer. Og fyrer, ja. Du, vi brenner denne her opp til en 1350 grader. Så her er det så varmt at det sveiser flammelys, ikke sant? Du kan ikke se inn i den uten briller, eller, altså, du må ha, det er veldig sterkt lys. Men ovnen er jo sikker, altså den er jo bygd veldig solid og fin, så du ser jeg har jo hus stående rett rundt. Det er altså, 1350 grader innenfor, og så er det normalt utenfor. Normalt utenfor, ja. Det er det. Hvor mye ved går med til å fyre opp denne her da, når dere først skal brenne? Ja, 35 kubikk. Torbjørn, du laver store ting. Ja, det er tunge ting, men det er... Er dette én skulptur? Ja, dette er én skulptur, men den er jo delt opp i 9 biter. Da. Hvor er det den skal? Nei, den har ikke noe adresse enn det gjelder. Det er en eller annen utstilling, en eller annen gang i fremtiden. Ja. Så det er ikke noe bestillingsverk? Nei. Det jeg gjør ikke det. Der borte har du en med flere farver. Ja, da, det er en lek med disse her rørelementene. Så den ble bare sånn, jeg begynte å sette det sammen. Så den kan bli rund eller alt. Altså, det, jeg har liksom ikke noe... Det er bare å prøve seg fram det. Hvor den finnes en i bakken, ikke sant? Det var jo lekker, da. Ja, Men det er jo ofte slik et ornament, altså en gjenstand som består av mange ulike bestanddeler, har den samme problematikk i den hele formen som du må forsøke å løse i enkeltdelen. Ikke sant? Så gjør jeg det riktig nå? Ja, det finnes ikke noe riktig og gærent. Ja, så bra. Ja. Jeg tror jeg må komme hit og bygge. Ja, vi får gjøre det. Du bare ta den fra hverandre og bygge den på nytt igjen. Mm. Her har du tavle også, du. Ja, jeg må skrive, jeg må minne meg på... Ja, det er skissetavlen min, eller altså, jeg skisser ikke, men er, jeg skriver opp ting jeg skal gjøre da. Ja. Så står det at det finnes en plan, men det er jeg ikke helt sikker på. Det minner meg om en sånn gammel skog med mose på. Ja, men dette er den samme terrakotta leire da, som er her, men den er behandlet på en litt annen måte. Den har fått en hvit leire utenpå. Torbjørn, det er natur. Og så har jeg gått på med veldig kraftig sandblåserutstyr og blåst meg ned og inn i materialet. Og så ligger alt dette her skjult under overflaten som du ikke ser da, hvis du ikke hadde gjort det. Er det en prøve, eller hva er det for noe? Ja, det er en prøve, rett og slett. Man er røket, og det er... Jeg brenner de høyt, så de sprekker ofte i nedkjølinga. Blir du lei deg da? Nei, det gjør ikke noe. Det kan man si. Jeg skal alltid klare å gjenta det i en mye mer kontrollert. Ja, så her er gammel verste, da. Det Onshuset, det var det som gjorde at jeg begynte her. Blant bestefar, han var enkemann, bodde alene, og jeg har vært her i alle ferier. Ja. Foreldrene mine jobbet som lærer, så det er lange ferier. Og i og med at han var enkemann, så måtte mora meg oppover hver eneste bidige ferie, ikke sant, hos Stella. Så jeg var godt kjent i bygda her, og likte meg veldig godt her. Så. Her er det bare tester. Fargeprøver, materialtester. Bruker du den røde fargen der noe særlig? Ja, jeg gjør det. Den er helt nydelig. Ja, ja. Jeg elsker rødt, ja. Ja, ja. Det har, Hva kommer det av? Det er nok så suggererende farger. Det er jo blod, ikke sant? Så den tar jo kroppen din med en gang. Tar jo kropp og hjerne med en gang, ikke sant? Så jeg bruker den en del på skulpturer som... Ja, nesten som... For å slå solar plexus ut av meg selv, ikke sant? Ja. Du koser deg litt dette med det her. Jo, dette er jo alkemi, ikke sant? Ja, ja, ja.
Det er jo på nivå med å lete etter gull omtrent, ikke sant? Jeg har enda, det er en prøve, så jeg har liksom enda ikke, jeg må ha en sammenheng å bruke den i. Ja. Altså det må liksom smelte ihop med hva jeg skal bruke den til. En del av disse fargene er jo gamle kinesiske farger, så de hører liksom tradisjon til da, eldgammel tradisjon. Ikke sant? Altså kineserne utviklet disse, en turkis og en rød og en gul og en grønn til helt fantastisk. Og så er det veldig få keramikere i dag som bruker disse fargene i det hele tatt. Altså, ja, det er noe med at hvit fargen har, altså det ensartet og ensfargede på sett og vis. Ja, en periode i hvert fall så var det det, så jeg reagerte veldig på det. Jeg synes det ble så jævlig dødt og kjedelig, så jeg... Kjedelig. Tenkte at jeg skulle nå begynne å bruke farger bare for å vise i alle fall ikke, mine kolleger at det ligger et enormt potensiale kunstnerisk eller sånn meningspotensiale eller språkpotensiale i å bruke fargene. Torbjørn, her står det velbrukte sko med støv på. Ja da, jeg samler på egentlig på cowboystøvler da, jeg har gjort i mange, mange år. Jeg har reist mye i USA. Er du litt cowboy? Jeg er cowboy. Ja, ja. Ja, ja. Når kan vi se deg fullt cowboyutstyr i Lengebø? Aldri. Jeg bare liker å håndverke i disse tingene, og materialet i de, utseende, altså det er fantastiske objekter. Ja, selvfølgelig noe av tradisjon, ikke alt, men... Stiftelsen Ringebu Prestegard, like nord for Stavkirken, har nå tilbudt Torbjørn Kvasbø et permanent utstillingslokale. Det store fjøset er rensket for innredning, og til neste sommer åpnes utstillingen. Det er kanskje på tide at kommunen tar hånd om sin verdenskjente kunstner.